Ferdig enda laget. Flytta det. Orsker ikke mer. 3 år med traktoren din. Nå vil jeg reise herifra. For her på Ista det ikke råd. Det har ekspertene funnet ut. De har gransket våre kår, funnet ut hvor henne står. Rapporten den ble helt fatal. For vi som bor her med har blitt så skral. Nei, ikke noe som før. Vi som var så kjekk og frisk. Vi åt kun potet og fisk. Men på 10-20 år fikk vi alle magesår, revmatisme og gift, impotens og hjerteslitt. Vi toppet hver en statistikk. Lensmann Brones, han vill i blikk. Når han en razzia har hatt. Alle kjære sommersvin, kroppen fullt av brennevin. Se på været med nå. Det blir nå bare år for år. Sola varmer ikke mer. Snø og is og skit og lort. Det rart at I vel bort? For nå det så kaldt at vi snart kommer at pakka smørrebassen til via fiskpapir og skinn. Så nå reiste I langt sør, slik så mange andre har gjort før. Og jeg kommer ikke igjen. Nei, nå det endelig stopp. Ta Ista-bygda har jeg fått nok. Ifølge stående rapport så her heller ikke kvinnfolk nok til å dekke mitt behov. Og behovet akutt. For jeg så lite brukt.